Konstanse er 6 år. Hun bor på en øy i et hus med en hage, sammen med mammaen og pappaen sin og 6 søsken. Her er det mange kaniner og katter, hester og høner og haner og mange flere dyr. Krabben er noen merkelige dyr. De bor nede på havets bunn. Men om natten kryper de opp i vannkanten rundt holmer og skjær. Jeg tør å ta en. Det er natt. Konstanse skal få være med ut for første gang, langt ute i havgapet. De skal fange krabbene med hendene. For å se krabbene må du bruke en sterk lykt. Fyret blinker på napp. Nå er de snart fremme. Kariberta har god trening i å ta krabber, og hun skal være sammen med Konstanse i robåten. Det er Marie som ror den lille båten. Når du tar en krabbe, må du være rask og huske på at krabbekløene kan klype veldig hardt. Det er stille på sjøen, og Konstanse synes det er veldig spennende. Kanskje kommer krabbene opp for å se på månen? Nei, det er nok på grunn av mat. De spiser skjell og rur som finnes på fjellet i vannkanten. Konstanse lyser, og Kariberta lærer henne hvordan man tar krabber. Alle må følge med og konsentrere seg. Krabber smaker veldig godt.